har nettopp fått vite at det er et boligbyggelag som ikke stjeler ansiennitet fra medlemmene. Riktig? Det stemmer. Våre medlemmer kan dele ansiennitet med familie som de vil. 10 år til en, 15 år til en. Så ikke et eneste år forsvinner? Nei, i bordet bestemmer medlemmerne selv. Klar beskjed der altså. Bor i familie. Del ansienniteten med flere, uten å miste et eneste år.